jeg er veldig gira på å få det her til en gang. Jeg pleier jo ikke å vinne, jeg kommer som på andre, tredje, fjerde plass rundt der. Nå skal jeg prøve å ta steget helt opp da. Jeg har jo tenkt på dette her siden jeg fikk beskjed om det. Fordi at det finnes jo ikke noe gode på ski. Så jeg må bare bryte gjennom alle baner med sjarm og humør og utseende. Herre min, nå skal vi gønne på. Team Hulk skal selvfølgelig gå for seier. Vi nøyer oss ikke med noe annet enn det. Om det må til et brekt sånn bein eller lår, hals, spiller ingen rolle. Det er en stor glede å ønske hjertelig velkommen til VGs kjendis-VM 2019. Vi befinner oss i vinterlige Holmenkollen, hvor forholdene er perfekte når 15 kjendiser skal i aksjon fordelt på tre meget sterke lag. Ja, dette har jo alle forutsetninger for å bli en fantastisk konkurranse. Team Hulta er lag nummer én, med Bernt Hulsker som kaptein, Jamel Rake, Jorunn Stiansen, Marcus Bailey og Ali Walker som stepper inn for Lini Meister. Lag nummer to, det er denne staute gjengen. Team Kjær, anført av kaptein, selvsagt Jan Tore Kjær, med Mats Hansen, Petter Katastrofe, Maria Stavang og Marte Brattberg, så er dette et lag å se opp for. Og ikke minst Team Charter da, dere. Med selvfølgelig kaptein Chartersvein. Han får med seg Erik Follestad, Trine Lise Olsen, Espen Lervåg og Tina Wulf. Og da nærmer det seg første konkurranse. Øvelse 1 er aking. Det er forholdsvis enkle regler. Det gjelder å komme gjennom portene og først til mål, selvfølgelig. Og se dette første heatet da, dere. Team Hulk, de sender ut sin kaptein Bernt Hulsker allerede i første heat. Han møter Mats Hansen og Erik Follestad. Og se den starten han får her da, Bernt Hulsker. Han får jo en strålende linje. Han har 5 meter, han har 10 meter når vi er halvveis. Og dette går mot en soleklare seier i det første heatet. Ingen kan vel ta igjen Bernt Hulsker. Og det kjempes innbytt om andreplassen. Men seieren, den er soleklar til en suveren Bernt Hulsker i heat nummer 1. Du må jo dytte, Svein! Ser vi, Follestad er irritert over den starten han får der. Jeg var såpass heldig altså, at jeg hadde en god dytter, og jeg fikk en fantastisk sånn linje. Så det liksom, jeg så aldri Follestad, jeg så aldri, kan hette han, Hansen. Jeg så det aldri. Altså, langt bak. Det var langt bak, altså. Det er en fantastisk følelse. Takk som spør, egentlig. Suveren seier til Bernt Hulsker og Team Hulk, Mats Hansen. Blir degradert til tredjeplass, fordi han misser i den neste siste porten. Erik Follestad da, nummer 2. Og så har vi opp på det andre heatet, hvor Ali Walker møter Maria Stavang og Trine Lise Olsen. Og der går starten, og det skjæres jo fryktelig ut til venstre her, Maria Stavang. Det der så ikke bra ut. Og så er det en innbytt kamp om seieren da, mellom Trine Lise Olsen og Ali Walker. Se på Trine Lise Olsen her, og er hun innenfor porten da? Det går vel mot en seier, rett og slett, for Team Charter i det andre heatet. Oi, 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 hun har vært i skogen en gang allerede, og fyker jo ut i snøhaugen her, også etter målpassering. Gikk det bra? Hva skjer? Helikopter inn! Ja, dette er en tøff konkurranse. Jeg sa det litt etterpå, det var skjer. Det betyr at det er Team Charter som stikker av med de 3 poengene etter heat nummer 2. Det tredje heatet, Jorunn Stiansen. Hun møter Marte Brattberg og Tina Wulf. Dette blir et interessant heat der, og det er veldig jevnt her da, de første meterne. Er det Tina Wulf da som har en liten ledelse? Nei, Jorunn Stiansen ser ut til å feste grepet her da, når man nærmer seg det avgjørende partiet, og hun styrer flott i mål her. Jorunn Stiansen til en overlegen seier i heat nummer 3. Hvem er det nå? Og det så ut til at Tina Wulf kanskje bommet på den neste siste porten der, ja. Dermed Team Hulk opp i ledelse sammenlagt etter 3 heat. Og vi har 2 heat igjen. Heat nummer 4. Jamel Rake møter Jan Tore Kjær og Espen Lervåg. Og vi er i gang. Og dette er et tungvektsoppgjør, dere. Det er vel Jan Tore Kjær som får en ledelse her, mens det stopper opp på kuren for flere av de andre. Så er det lite som kan stoppe Jan Tore Kjær her, som seiler inn til en overlegen seier.
Det er nesten umulig for Kjær å stoppe der etter målgangen, mens Espen Lervåg han kommer inn med det som kan minne om en OL-fakkel i hånda. Fucker! Barneskilen! Det må sikkert sensureres, men det jublet med å si motherfuckers. Hvem var det til? Ja, det var til alle konkurrentene mine. På barneskilen. Ja, suveren seier til Jan Tore Kjær og Team Kjær i det fjerde heatet. Vi har ett heat igjen av akeøvelsen. Markus Bailey møter Petter Katastrofe. Og kaptein Svein Østvik. Vi ser at det er en løpende start her på Markus Bailey, men hjelper det da? Han er på etterskudd her vis-à-vis charter Svein, som styrer elegant med høyre hånd. Ganske langt ut, og så mister han balansen der i portpasseringen. Ai, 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 her skjer det mye på de siste meterne, og det er flere som sliter med det hele tatt å komme over mål. Og de ruller, og de sliter, og de misser på portene. Ja, her er det fullstendig kaotisk i målområdet. Svein bommer jo på den nest siste porten, vel? Hæ? Skal vi gjennom her også? Nei, jeg var så fornøyd der jeg satt og kjørte, så bare glemte jeg at jeg måtte gjennom den midt på der. Men det er trist når du får egentlig så jævla til, da. Men jeg er kaptein, så jeg må bare vise noe med å heve hodet, og så bare komme tilbake og være rolig og avbalansert, og bare bygge videre på. Det er mange øvelser igjen, altså. Petter er jo den eneste som faktisk kjører gjennom alle portene. Han tilkjennes seieren. Team Charter Svein blir nummer to i denne øvelsen. Sammenlagt etter AKE-øvelsen, 1 av 7 øvelser. Det er veldig jevnt. Team Hulk leder med 11 poeng. Team Kjær har 10. Og Team Charter 9 poeng.